en stor mann her. En veldig sånn tjukk mann som er her. Jeg ser noen lastebiler. Jeg lurer på om jeg driver og vimler til eller annet. Jeg lurer på om jeg driver og kjører lastebil. Og er det ikke mitt? Nei, men det er noe nok til å brøyte. Dette er basen for... Er det min traktor med meg? Ja, det er min traktor. Han er litt sånn skjepete. Han går liksom rundt her og brysker seg. Køyrandes. Ja. Er det rett? Ja. K-J-Ø-Y. Hva? K-J-Ø-Y. Nei, jeg ville sagt K-Ø-Y. Si det, og det er en Og så var så innrømte med det at det ikke skulle være J. for det mennesket som bor her. For at I, ei og øy. Han på et ord på Vestens, Sveits. Ja, så kjørte. Kjørte, nei det er jo bokmål. Ja, hva jeg skal si? Kjørte, K. Ø-Y-D. K. Men jeg er ikke så Jeg kan si K. Ø-Y. Kjørte. Køyde. Men jeg er ikke inne i dette nye ferske. Så jeg vil ikke Og der garantere sitter ni. at det er... Jeg bruker skuffa nå.